Jeg heter Espen Mathisen. Jeg er altså studieprogramleder for journalistikk. Og så tenkte jeg at jeg skulle si noe fornuftig om det ved også å dele skjermen min litt grann her sånn. Med litt flaks nå så ser dere det. Kan jeg få en bekreftelse på det? Ja. Det dere ser, det dere burde se, er i alle fall en skjermdump fra utsnitt i fjor. Utsnitt er altså vår intern praksis, kan man si. Dette er hentet fra et 14-dagers prosjekt som heter Nyhetsprosjektet, som går på våren, og det er i gang akkurat nå. Og hvis du vil se hva vi driver med, og hvor langt vi har kommet, og hvor kort vi har kommet eventuelt, så kan du gå til utsnitt.net. Det morsomme med dette her, det er at dette er det som studentene jobbet med av utsnitt i fjor. Og de samme studentene som satt altså og rotet med dette greiene her i all evighet, de er altså nå i NRK, og en av de jentene som har skrevet en av sakene her, hun hadde altså hovedoppslag både på lokalnyhetene og i Dagsrevyen i går. Og det synes jo vi er kjempestas. Så spørsmålet er da, liksom, hva er det vi egentlig kan tilby deg? Altså hvis jeg var, det må jeg prøve å tenke meg på, hvis jeg var ute i verden og så lurte jeg på om jeg skulle begynne her, så måtte jeg jo få et ansvar på hva er det vi kan liksom tilby deg. Og da vil jeg si at dette er altså en profesjonsutdanning. Ikke sant? Altså den utdanning som gjør deg klar for å jobbe i TV, på nett eller på radio og i avis. Profesjonsutdanning står altså i motsetning til det som heter linjeutdanningene, altså hvor du blir sosiolog eller statsviter eller noe sånt. Og motsetning til dem som da er teoretiske utdanninger, så er vi veldig praksisnære. Vi er hands on, og hos oss så får du altså oppgaver i bøtter og spann. Hvis du skal peke på noe som du virkelig skal få med deg, så er det dette at det er mye oppgaver, mye å gjøre, veldig travelt. De fleste studentene klager noe over det. Så er det slik at du har altså første til tredje semester, da jobber vi, altså, ikke sant? Et bachelorutdanning er 2 år, eller skal vi si 6 semestre. De første 3 semestrene er sånn grunnleggende journalistikk. Først og fremst så jobber vi altså med nyheter, vi jobber med språk, vi jobber med etikk, vi jobber med teori. Så etter hvert så går vi over i undersøkende journalistikk, og så går vi over i feature journalistikk og magasinutgaver og så videre, får liksom hele bredden inn i et. Så har vi altså praksis i ett helt semester. Det er veldig få journalistutdanninger og veldig få utdanninger på bachelor nå som har så mye praksis. Vi har altså praksis et helt semester. Da er man i 2 redaksjoner. Man er der i 2 forskjellige redaksjoner, og man er 10 uker i hver redaksjon, og så har man en liten uke mellom, hvor man skriver en rapport om hva man har opplevd. Det er forresten også en avtale mellom mediebedriftene og Norsk Journalistlag, som gjør at den praksisen er betalt. Så har vi utveksling. 5. semester er et sånt utvekslingssemester. Hos oss er veldig mange studenter har vist stor interesse for utveksling. Vi har vært oppe i 70% av studentene våre har reist et eller annet sted. Det kan da være i Skandinavia, gjerne til Danmark. Vi har hatt mange i USA. Vi har hatt folk i Frankrike, vi har hatt folk i Latinamerika, og så videre. Så her er det nok så fritt fram, egentlig. Nå har jo det ikke vært noe stor greie det siste semesteret på grunn av korona, men i utgangspunktet så ligger utvekslingssemesteret der, så det er en mulighet til å reise. Så er det altså en liten klasse. Sant? Det er bare 30 studenter, kanskje 35 studenter i journalistklassen, og så går den altså parallelt med liksom søsterstudiet vårt, som heter fjernsyns- og multimedieproduksjon. Og hvis du ser litt sånn veldig supergrovt på det, så journalistklassen spesialiserer seg på det som foregår foran kamera, mens fjernsyns- og multimedieproduksjon da konsentrerer seg om det som foregår bak kamera. Men begge to har sitt utspring og går sammen i en del av journalistfagene. Så etterpå, når du er ferdig, når du sitter der med bacheloren din, ja, så kan du altså gå ut i jobb. Det er det du er klar til, det er det du har laget til, det er det du har fått utdanning til.
Alternativt så kan du altså ta en mastergrad. Det flere mastergrader her på universitetet, og du kan også ta mastergrader andre steder. Det er derfor det er litt sånn viktig at det en bachelorgrad, for at den åpner for at du kan gå videre hvis du vil det. Og så kan det altså, jeg vedder på at hvis du går hjem og snakker om at du kunne tenke deg å studere noe mediesaker, gjerne journalistikk, så kommer mor og far og tanter og onkler og alle til å si at nei, det blir så vanskelig og det så forferdelig. Men det altså nyttig på alle ting, nesten alt du skal gjøre her i verden, uansett hvor du begynner å jobbe henne, så vil du oppdage at dette ganske nyttig. Du kan kombinere det med hva som helst, statsvitenskap, sosiologi, sykepleie har vi hatt folk ved, økonomi, energi, miljø og så videre. Det tror jeg var omtrent det du trenger å vite om dette her. Vi skal jo snakke mer om det etter hvert, men dette trenger du i hvert fall å vite noe om. Det som kan være interessant nå, folkens, det å høre med studentene her, med Tonine, om dette her, og jeg snakket en del om praksis og det praksisnære. Så Tomine, hvor var du igjen i praksis? Jeg var i praksis i Stavanger Aftenblad, som ligger midt i sentrum. Og det var jo faktisk dit jeg hadde lyst til å la praksis, som var veldig gøy. Og det lagt opp sånn at du kan på en måte ønske deg til forskjellige steder du har lyst til å ha praksisplassen din. Og jeg ønsket da Stavanger Aftenblad og ble tatt skikkelig godt imot der. Og jeg tror det en fordel da at vi har de avstandene rundt med mediehus, fordi da på en måte praksisplassen veldig vant til studenter, så du blir veldig sett i redaksjonen. Så ja, jeg koser meg så mye med praksis og lærte så mye om meg selv og om yrket jeg på vei inn i. Og så hadde jeg praksis i Tønsbergs Blad, fordi NRK-praksisen min ble avlyst på grunn av korona. Hvilket var et kjempeproblem sist semester, men jeg håper vi har ikke det problemet så langt dette semesteret. Nå det jo fortsatt spennende hva som skjer i dag, da. Men vi har ikke helt det problemet. Men kan jeg spørre deg et spørsmål til, Tomine? Hvorfor kom du til UiS da? Jeg kom faktisk til UiS fordi jeg hadde hørt så sykt mye om at det var en studentby, hvor på en måte hele byen var veldig sånn tilrettelagt for studenter, og det hørte jo ut som et paradis å komme til. Men også studentmiljøet trakk meg veldig, for jeg så veldig mye informasjon fra byen om på en måte miljøet her, og det var veldig positivt. Men egentlig den største grunnen var at jeg aldri har vært i byen før. Jeg hadde så lyst til å bare komme så langt vekk og prøve noe helt nytt og bare sjekke ut en by jeg aldri har satt foten i før. Og det lønnet seg da. Så. Jeg gjorde det altså, innfridde Stavanger. Ja, absolutt. Jeg ble jo her i 3 år, og jeg har jo ikke lyst til å dra. Ok. Så ja, jeg er jo veldig sånn, jeg tror det på en måte som jeg har gjort at jeg har forelsket meg sånn i Stavanger, det åpne miljøet. Og at på en måte det ikke så stort, men samtidig så føles det stort, for det så mye å gjøre her. Så ja, absolutt. Så bra. Det glad at du innfridde studiet i samme grad som byen da. Ja, absolutt. Altså jeg vet med meg selv at hvis ikke jeg hadde trivdes på studiet, så hadde jeg ikke fortsatt de 3 årene. Og jeg også, det derfor dette yrket veldig perfekt for meg, for jeg en person som fort blir litt sånn lei av ting og vil på en måte utfordre meg på nye ting. Og det har det studiet veldig klart å gjøre. Det har liksom hele tiden utfordret meg selv og utfordret hva jeg kan få til. Og spesielt samarbeidet med fjernsyns- og multimedieproduksjon har også gjort det veldig interessant, fordi da har du på en måte kunnet utvide horisonten din enda mer. Og ja, jeg bare føler at det at vi på en måte vår egen lille familie på UN og U2, som dere får en omvisning av senere, så det gjort at på en måte man trives veldig, veldig godt i mediebasen. Nå har vi litt sånn koronaproblemer med akkurat det, men bare til dere som følger med ute her. Altså U1 og U2 underetasje 1 og underetasje 2, området avsatt til mediestudenter, og det låst og avstengt, så du må ha et eget kort for å komme inn der, og årsaken til det selvfølgelig at vi har så innmari mye utstyr og alt mulig rart, men det fører også til at de fleste klassene hos oss får et veldig godt klassemiljø, fordi at de henger der før og etter undervisning. Og da vil det også være naturlig at en del lærere henger litt der, altså vi kommer litt før undervisningen, vi der i pausene, vi der litt etterpå, sånn at vi får snakke med folk.
Det har vi faktisk litt problem med akkurat nå når det er korona, men denne situasjonen må jo gå over før eller siden. Så etterpå, Tomine, nå har vi snakket litt før, og så har vi snakket litt under, men etterpå? Jo, altså nå er jeg på mitt siste semester dessverre, og er nå på vei med å bli ferdig med bacheloroppgaveskriving min. Og etter det så er jeg på en måte veldig revet, fordi på en side av meg så har jeg veldig lyst til å bare studere mer her, fordi jeg har koset meg så mye med det, og har fått så mange venner her og sånn. Så jeg har veldig mye tenkt på å ta en master. Men så er det også det at jeg nå på en måte har skjønt hvor gøy det er å jobbe i yrket, så jeg blir liksom sugen på å søke jobber og komme meg ut i liksom bransjen og finne mer min plass, for det er så utrolig mange muligheter som er perfekt på en måte når du liker å ha en hverdag som ikke er helt sånn A4. Og ja, jeg vil egentlig bare, jeg driver og debatterer i hodet mitt hele tiden om hvor jeg vil videre, men jeg tror det er en fordel at på en måte det er så mange muligheter, og det er på en måte en plass for både de som liker lyd, og de som liker å sitte ved tastaturet, og de som vil være foran kamera. Så ja. Hva er drømmejobben da? Hva er drømmejobben da? Liksom skulle skissere opp. Ja, jeg har veldig lyst til å gjøre en forskjell da, og jeg har veldig lyst til å egentlig jobbe innenfor et eller annet med, om det så blir media og kommunikasjon innenfor dyrevelferd, sånn som for eksempel World Wildlife Fund, eller et kult motemagasin i New York, eller i NRK P3. Det er liksom mange ulike retninger jeg vil, som igjen tror at det er en fordel da, at jeg kan liksom teste ut litt forskjellig. Det er gøy at det åpner seg muligheter da, at det er, og at det er så bredt. Det synes jeg er litt sånn gøy også. Hoveddrømmen hadde, det hadde vært sykt kult å være den første kvinnelige reporteren i rommet. Wow! Det er et hårete mål. Ja. Der har du med hårete mål. Ja, hold på det. Ja. Så skal vi sjekke hva vi kan hjelpe deg med å, for å få det til. Men det hadde vært kult det altså. Ja da. Ja, ja. Vi holdt på å få en student med her på ett års seilas med statsråd Lehmkuhl til arktisk strøk. Men jeg vet ikke hvordan det gikk, jeg tror det ikke gikk. Ok, men la oss gå tilbake til denne journalistutdanningen. Hvem tror du passer til å gå her da? Hva må til? Du, jeg tror det er veldig viktig at når man skal velge... Ja. Først og fremst når man skal velge et studie, så er det veldig, jeg tror det viktigste du kan gjøre er å på en måte skjønne hva du synes er gøy å holde på med. Det var for det jeg gjorde, og jeg fant ut at jeg liker å snakke med mennesker, jeg er veldig nysgjerrig, jeg liker å på en måte få ting fra å være en idé til et produkt, og kunne se liksom potensialet for ting. I tillegg til at jeg på en måte elsker å skrive, og være kreativ. Og det tror jeg absolutt er ferdigheter og kvaliteter man burde på en måte sitte litt på hvis man vil ha det studiet her. Og i tillegg så tror jeg det er lurt at man på en måte forbereder seg på en hverdag hvor du på en måte må legge inn litt arbeid selv. Det er mye praktisk, og du må kunne samarbeide med mennesker. Så hvis du har de kvalitetene, så ville jeg absolutt vurdert journalistikk. Hvis du ikke har de, så får vi jo prøve å skaffe det. Hvis du ikke har de, så er det absolutt ikke umulig, men da må du kanskje jobbe litt hardt da. Men hvis du har drømmen og driven, så er det absolutt ikke umulig. Skal vi prøve å svare på, takk Tomine, skal vi prøve å svare på spørsmålet fra Jakob her? Hvordan fungerer samarbeid mellom journalist- og fjernsynsstudentene? Altså, vet du det? Ja, det kan jeg svare så lett på med å si at noen av mine aller beste venner ved studiet er på fjernsyn- og multimedieproduksjon. Og det sier jo litt om samarbeidet. Jeg hadde jo aldri blitt kjent med dem hvis ikke det hadde vært mye samarbeid med dem gjennom praksis. Og helt fra start av studiet så har vi vel de første 3 månedene de samme forelesningene som fjernsyns- og multimedie, som gjør at man da blir veldig gode venner, og man blir kjent, og man lærer også av hverandre, som gjør at man må på en måte få litt kunnskap inn i hva de gjør, og så de inn i hva vi gjør, som er veldig lurt, fordi egentlig så går begge studielinjene litt hånd i hånd i selve yrket. Så det at på en måte man får etablert et slags forhold til den siden av yrket så tidlig i utdannelsen, er jo veldig stor fordel. Jeg ser at flere av de som er VJ-er, altså videojournalister, og de som jobber i NRK, flere av de som jobber i nyhetsavdelingen kommer fra fjernsyns- og multimedie
her også. Så de der valgene der, og det er jo årsaken til at vi har valgt det også, at vi virkelig ville ha dette til. Vi ville være sammen med fjernsyns- og multimedie. Vi ville ha to linjer som gikk så parallelt som mulig, og som møtes ganske mange steder. Altså de møtes først i det første halvåret, da har de felles journalistutdanning. Og så møtes det da til våren, da har de et felles prosjekt, ikke sant, som går over 14 dager, hvor de møtes igjen, og hvor de har litt forskjellige roller. Så da vil jo også fjernsyns- og multimediestudentene være de som er gjerne med ut som fotografer, de er de som avvikler TV-sendingene og gjør hele den jobben der. Men Espen, har du noen flere spørsmål til meg? Nei, har jeg grunn ikke. Jeg synes jeg, du, kunne, jeg kunne jeg spilt deg et spørsmål, Rast? Yes. Ja, tenker du at det å ha lese- og skrivevansker kunne vært et problem for å søke studiet? Ja, det tenker jeg. Men det er ikke uoverkommelig. Altså vi ser at noen har problemer med det. Vi har hatt flere studenter som har gått gjennom det. Vi har også hatt studenter som vi har hatt en tysk student som kom her første gang og har klart seg. Vi har hatt en blind student som hadde praksis i Aftenbladet og Stavanger Aftenbladet og som de var veldig, veldig fornøyde med. Så det er liksom, intet er umulig, men det er klart det blir mye vanskeligere. Men en oppdagelse er at hvis du har skrivevansker, så vil du ofte bli veldig, veldig kreativ i ordvalget ditt, og bli veldig brei i ordvalget ditt, så du kompenserer på en måte der. Det er også min erfaring. Så jeg har også venner som har hatt lese- og skrivevansker, og de har klart seg veldig fint på studiet. Men nå er det vel kun ett minutt igjen, tror jeg. Så det var veldig... Jeg vil bare si fort, før vi er ferdige, at masse lykke til med å velge studiet deres. Og jeg håper veldig dere velger Stavanger, fordi jeg tror det kommer til å trives veldig, veldig godt her. Og jeg ble tatt veldig godt imot, og det tror jeg dere også kommer til å bli. Våre studenter får stort sett jobb. De er veldig velkomne ute i praksis og ute i den virkelige verden. Så det tror jeg kanskje er den beste reklamen vår. Da er vi der, har vi ikke det? Da er vi da. Tusen takk til Espen og Tomine. Veldig kjekt å høre på. Så håper jeg at alle som har sett på får lyst til å søke dere til UiS. Dere er i hvert fall hjertelig velkomne. Tusen takk for nå.